Så, hvor mange måter kan vi gjøre denne trekninga på hvis vi skal gjøre uordna trekninger uten tilbakelegging? Og nå er jo poenget at det er uordna. Og det betyr rett og slett at rekkefølgen ikke spiller noen rolle. Det vil si at hvis vi trekker rød og så blå, så det er akkurat det samme som om vi hadde trukket blå og så rød. Dette teller rett og slett som ett resultat. Så vi kan jo igjen gjøre det på samme måte som i forrige video. Da hadde vi også uten tilbakelegging. Det vil si at ved første utvalg så hadde vi fem mulige resultater. Og så, etter vi hadde trukket ut ett resultat, så hadde vi igjen fire. Og det var jo lik 20. Så det var jo svaret i forrige video. Kort og greit. Men den generelle formelen for å komme fram til det, det var jo fem fakultet delt på fem minus to fakultet. Og hva er det som blir annerledes i den oppgaven her? Det er rett og slett at det her resultatet og det her resultatet, det er akkurat det samme, fordi vi bryr oss ikke om rekkefølgen. Det vil si at vi må dele bort alle mulige sånne kombinasjoner. Det vil si at vi må dele på antall måter vi kan arrangere to mulige trekninger på. Og når det kommer til sånne her permutasjoner, som det kalles, det her er en permutasjon, og det her er en permutasjon, men siden de skal være akkurat det samme, altså vi ser ikke forskjell på dem i det tilfellet her, så må vi dele bort antall permutasjoner vi kan arrangere to stykk på. Og måten vi kan arrangere to sånne kuler på, det er to fakultet. I det tilfellet her så er jo det veldig greit, siden to fakultet bare er to. Men det samme gjelder jo hvis du skulle arrangert sju forskjellige baller, så hadde det vært sju fakultet forskjellige måter å arrangere dem på. Men problemet her, det blir da at vi må dele hele det her på to fakultet. Og hvis man er greit kjent med brøkregning, så er jo det her ganske greit. Vi får fem fakultet delt på fem minus to fakultet gange to fakultet. Så i dette tilfellet her så får vi da, hvis vi først regner ut det her, for det har vi jo allerede gjort, det er jo 20. Så vi får 20 delt på to fakultet. Og 20 delt på to fakultet, det er jo det samme som 20 delt på to, som er 10. Og det er svaret i denne oppgaven her. Men hvis vi ser på det som står her nå, så er jo det egentlig formelen vår. For hvis vi har, eller hvis vi skriver opp den brøken på nytt, så vi har fem fakultet delt på to fakultet gange fem minus to fakultet. Det er akkurat det samme som binomialkoeffisienten, fem over to. Og i dette tilfellet her så er jo det formelen vi kunne brukt for uordna trekning uten tilbakelegging. Det er rett og slett den binomialkoeffisienten, fem over to. Og når du vet at den betyr det her, så er det veldig lett å regne den ut. Vi kan jo faktisk skrive den ned her, bare i tilfelle du har lyst til å notere det. Så binomialkoeffisienten n, velg k. Noen ganger så uttaler jeg n velg k, andre ganger n over k. Og det med velg, det kommer rett og slett fra engelsk, fordi de uttaler n choose k. Så da har vi n fakultet delt på k fakultet gange n minus k fakultet. Og igjen, det her er jo svaret på uordna trekning uten tilbakelegging. Og hele clouet her, det er at i tillegg til at vi har det her er jo svaret på det samme med tilbakelegging. Nei, sorry, når det var ordna utvalg. Men det som kommer i tillegg da, er at vi deler bort antall permutasjoner, sånn at det her og det her teller som ett enkelt resultat og ikke som to forskjellige.